Jeg er engelsklærer, samfunnsfaglærer samt norsklærer. Har dere hørt det ordet samt, eller har dere sett det skrevet noe sted? Dette ordet her bruker vi av og til, og det betyr ikke samtidig. Det er ikke en forkortelse for ordet samtidig. Samt er en konjunksjon, akkurat som vi har og, men, eller, så. Du kjenner de ordene der. Og det betyr å. Som du ser her, det betyr å. Og dessuten, eller å i tillegg. Så vi kan tenke at det heller står å dessuten, eller å i tillegg. Da forstår vi på en måte hvordan det brukes. Så må vi jo se på setningen, om det er å dessuten, eller å i tillegg, som det betyr, ikke sant? Vi må se på konteksten. For eksempel her, jeg kjøpte matvarer, sko, samt vaskepulver. Og her betyr det da å i tillegg, ikke sant? Jeg kjøpte matvarer, jeg kjøpte sko, og i tillegg til dette kjøpte jeg vaskepulver. Så da betyr det å i tillegg, men det er ikke alltid at det betyr det. Skal se på denne her. Hun var lei seg, samt at hun var sint på samme tid. Da betyr det og dessuten, ikke sant? Hun var lei seg, og dessuten var hun sint på samme tid. Så det er liksom noe, litt sånn motstridende, lei seg og sint. Og så legg merke til her, når jeg har en helsetning eller en setning foran, da må jeg ha komma foran samt. Dette her er ikke noe som alle følger, men når vi snakker, så er det naturlig at vi har en liten pause når vi sier samt. Så hun var lei seg, samt at hun var sint på samme tid. Elena her, vi bestemte at han skulle få komme, samt slippe å betale. Så jeg tar en liten sånn pause når jeg sier det. Og her også har jeg komma foran, ikke sant? Vi bestemte at han skulle få komme. Men her for eksempel, litt lengre setning. Barna fikk komme på fotballturneringen, spise gratis pizza, samt hilse på spillerne. Spise gratis pizza er ikke noe, hverken helsetning eller leddsetning. Og da bruker jeg ikke komma foran samt. Det er, jeg tror en del nordmenn også vil være ganske i tvil om skal vi ha komma foran eller ikke. Men du kan tenke, hvis du har en leddsetning eller en helsetning foran samt, da bruker du komma. Uansett så tar du en liten pause når du skal si samt. For det er det som er naturlig når vi også snakker. Barna fikk komme på fotballturneringen, spise gratis pizza, samt hilse på spillerne. Jeg vet ikke om du hørte at jeg tok en bitte liten kunstpause der, men jeg gjorde det. Så dette ordet samt kan også bety og i tillegg, eller og dessuten, og vi bruker det av og til. Da vet du det. Så kan du kanskje prøve å bruke det selv, prøve å lage en setning, skrive under i kommentarfeltet. Og så hvis du kjenner noen som kan ha nytte av disse videoene mine, så del gjerne kanalen min. Jeg har laget videoer for alle, på alle nivåer, og det er gratis. Så velkommen til å se på meg på YouTube. Ha det godt!